Egil Nyhus skal lese navn på årets årets pris. Den pris egentlig Toons med Cartoonist of the Year Award. Så vidt jeg har skjønt det, så det en fra Costa Rica som heter Arcadio Esquivel. Ja. Som som har fått prisen fra fra Toons Mag. Ja. I år. Og så står det her, det for Wences Comics. Han lager en comics tegneserie. Oh, ja, akkurat. Det som jeg bare har lyst til å kommentere, for jeg kjenner ikke han spesielt godt, men det man også merker at Norge et bittelite land, det bor noen tegnere, vi kjenner noen, så ser ut i verden, det kjempestort, ikke sant? Verden stor, mange tegnere, mange gode, og superflott, så Arcadio Esquivel 2017. Ja, og vi kan klappe for ham. Ja. Ja, det har vært morsomt. Kjempefint. Takk.